Å være mjølkebonde eller å ha kjøttfe er en hverdag full av 2 ting. Vakre landskap og krav om effektivitet og utvikling. Det ene er der helt av seg selv, det andre må en selv ta grep om. En ting som er veldig utslagsgivende for drifta er hva slags kalv som kommer ut av kua, og det er helt uforutsigbart. Eller er det det? Jeg heter Hanna Storlin og er et typisk eksempel på en ny generasjons mjølkebonde. Om ca. 1,5 år så skal jeg ta over garn, men far er selvsagt fortsatt med. Det kommer stadig ny teknologi på markedet, og noe av det som er nytt nå, det er Redex, som er kjønnsseparert sæd og som gir kvigakom i fjøset. Jeg er av natur ganske nysgjerrig og er interessert i å finne ut mer av det her, om det er noe å satse på for meg. Derfor starter vi på scratch for å se hvordan det her blir til.